Det er ikke alle som tror at vi landet på månen. Det snakkes om et dommedagshvelv på Svalbard. Alternative teorier om 11. september florerer. Og enkelte tror at verden styres av en hemmelig maktelite. Konspirasjonsteoretikere jobber for å avsløre den egentlige sannheten. Det handler om å gå ut av komfortzonen sin. Welcome to the real world. I dette programmet skal vi forsøke å hjelpe dem med å finne bevis. Bli med på Operasjon Konspirasjon.